studenten som kommer hit, han kommer til et bestemt sted, til et kloster, til et liv som tett, intimt, nærgående, og til noe av det som filosofiens styrke eller utfordring, det med samtalen. Her sitter man over kaffekoppen, her sitter man over en godt glass vin utenfor, på terrassen utenfor, og deler tanker, gleder og hele mennesker. Det X-Fil på sitt beste. Interessant med å studere her også det at filosofer som Aristoteles har gått rundt her og tenkt bare noen få steinkast vekk fra der vi studerer. Det virkelig inspirerende å tenke at vi på samme plass og vi i det rette miljøet hvor vi studerer der som filosofien virkelig kom fra. Så har turen vært veldig bra. Byen i seg selv jo charm. Det det første ordet jeg kommer på. Det har vært opplevelse som jeg synes alle skal oppleve. Det har vært alt fra sol og bading til mye lesing faktisk, i hvert fall de siste to ukene. Det hardt, men lærerikt.